Hei, det er lysglimt. Det er nyttårsaften. Solen er på vei til å gå ned her på Gran Canaria. Nyttårsaften 2023. 2024 vil bli et turbulent år. Mye vil forandres, mye vil skje. Mange spenninger er kommet så langt at det må noe slags forløsning til, det må noe endring til, det må noe nytt til. Det er mitt hovedbudskap og min refleksjon. Sånn at det er det jeg vil be folk på en måte forberede seg på. Hvilken rolle man skal ha, hvordan man skal håndtere disse forandringene. Å være proaktiv i det som må skje. For systemet nå er blitt, det er havarert. Systemet er blitt sinnssykt, rett og slett. Alt har falt, kan man si. Alt har falt, det politiske, media, bare lyver. Rettssystemet blir brukt som våpen av de som sitter med kontroll over det. Lærebøkene nå er korrumperte og forteller løgner. Og det kan ikke fortsette i lengden. Der må det en forandring til. Det siste som skjedde nå rett før nyttår med WWH som reglene som ble antatt av Stortinget uten egentlig noen motstand. Du ser hele systemet er korrumpert av de globalistiske strukturene. Det finnes ingen redelige sjeler lenger på Stortinget. Det er systemfolk, alle sammen. Media, det finnes ikke noe sted. Hvordan skal Norge kunne reddes? Det er folk som spør meg. Tror du det er noe håp? Ja, det er jo bare å se på media. Det er ikke ett eneste medie i Norge som systematisk og konsekvent forteller det som er sant. De lyver stort sett hele gjengen. Det er noen alternative medier som fremdeles er lesbare og som prøver, men selv de er jo fanget av narrativ og frykt og kontroll på pengestrømmer. Kanselleringskultur. Så bare der. Og der vil jeg, altså måten jeg jobber på er at jeg stiller meg selv spørsmål, og så ser jeg på ting, og så blir jeg helt sikker på svaret. Og så har jeg en rekke sånne ting, og da etter hvert så ser man mønster som gjør at man er helt sikker på at systemet er blitt sinnssykt. Altså den de satt på folk, og de sa at det er trygt og effektivt. Det kan ikke være trygt og effektivt. Den var helt ny. Og det tar 20 år å vite om sånt er trygt og effektivt. Så de lyver, de sier rett og slett feil. Det kommer en ny voldlov nå. Søk på Google, søk på media. Det er ikke noe presseomtale av den nye valgloven. Den nye valgloven, den nye partiloven, det er et ran av demokratiet. De drar opp stigen, de stopper nye partier fra å etableres og partier fra å kunne stille til valg. Det er ikke noe debatt om det. Og jeg er jo veldig opptatt av det selvfølgelig, så ser vi at det er ingen debatt om det, og så innser jeg det at sånn er det nok med andre ting også. Andre nye lover, ja, vi så den WHO-loven, ikke sant? Det var ikke noe skikkelig debatt om den heller. De trumfer det gjennom. De er kjøpt og betalt, stortingspolitikerne, partiene. Så det er skremmende, altså. Det er skremmende å se hvor vi er. Og det kan ikke fortsette. Vi må gjøre noe med det. Og det første er at vi må snakke med hverandre, vi må utdanne hverandre, vi må gi hverandre informasjon, vi må bruke dette internettet som vi nå har den muligheten til å snakke med hverandre, men også treffes fysisk. Vi må innse at systemet er galskap nå, alt har falt, vi står utenfor, og vi må ha et fellesskap, vi må ha en felles forståelse, og så må vi skape, vi må påvirke det systemet som er til å gå tilbake til
fungerende status, og så må vi samtidig jobbe for å lage andre, nye, bedre ting ved siden av, som kan erstatte det. For systemet er sinnssykt. Systemet er blitt galt. Alt har falt. Det er så innsikten av det, og konsekvensen av det er så stort at det er vanskelig å forstå hvor omfattende det er. Det er vanskelig å gå i seg selv hva man skal gjøre med det. Men det er det den enkelte må meditere på. Å gå til handling, hva det nå enn er. Ikke sitte passivt. For vår del i alliansen, og for min del spesielt, så blir 2024 blir selvfølgelig preget av den rettssaken. Den store 5-dagers rettssaken som dypstaten, statsadvokaten, har tatt ut da mot meg, som da går 18. til 25. juni 2023 over Sankthans, midt på halve året. Og så kommer dommen da i løpet av 14 dager etter det. Jeg håper og tror jeg blir frikjent. Jeg nekter straffeskyld til alt og så videre. Og vi skal jobbe veldig mye for å få frem veldig mye i den rettssaken. Altså jeg tror ikke jeg blir dømt. Og derfor så er den muligheten, altså den rettssaken er en mulighet til å få frem ting. Så i kjølevannet av det, rundt det, der vil jeg og min kamp være sentrert i 2024. Men alle må på en måte finne sin vinkling, sin greie, hva de gjør. Jeg er her nede på Gran Canaria nå, fantastisk for helse og det mentale og oppvåkning. Vi samles en del her nede, det har blitt en årlig ting. Hvert år så har vi en gjeng her nede. Kom ned nå, enten i år eller neste år eller året etter, og vær en del av det vi har her nede. Det gir veldig, veldig mye. Å bygge de nettverkene, styrke de nettverkene og jobbe med egen helse. Veldig, veldig enkelt. Nedpå, bor i en hule og enkelt. Spiser enkelt, så det er på ingen måte noe dyr luksus dette her. Det er snarere tvert imot veldig nedpå. Så det trenger ikke være, det er det man innser også når man når et visst punkt i livet, en alder, og kanskje viktigere et visst punkt, er det at det jager etter liksom fine ting og BMW og alt mulig sånt. Bare tull. Den skjorta jeg har på meg nå, kjøpte jeg brukt for 4 euro. Det var ikke noe planlagt med det, men det er bare et eksempel. Nyttårsskjorta mi. Så vi skal ut og spise nå. Enkelt det også. Det er ikke det som er det viktige, å bruke mye penger, at det skal være fint og dyrt eller noe sånt. Det er samholdet, det er menneskene, det er innsikten, det er samtalene. Det er det som er viktig. Og det er det som fortsetter å være viktig. Det er mennesker, det er de man er glad i, og det er de man kjenner utvidet. Man er glad i på en måte en slags utvidet forstand. Det er det som er viktig. Og det er flere ting neste år, altså det er flere. Det blir valg i USA. Det blir et voldsomt baluba før valget i USA. Revolusjonære tilstander. Vi håper krigen i Ukraina endelig blir over. Det er Russland som vinner den krigen. Vi håper vi får eksponert Israel for hva det er. Det er grusomhet. Det er demonbesatt grusomhet. Og at det grusomme de gjør i Gaza mot de stakkars palestinerne, det at det dels opphører, at du finner en løsning for de, det er jo fremfor alt de i Gaza, palestinerne og i Ukraina, vi kanskje bør tenke på, alle andre har det stort sett bra, men det er viktig å tenke på at globalistene, Israel, USA for den delen, EU, England, politikerne, de er nå demonbesatte, alle sammen. De har gjort
gjort sin pakt med djevelen, og de altså, det djevelskap, og de demonbesatte. Så det det vi må forholde oss til, og den behandlingen ukrainerne får, den behandlingen palestinerne får, det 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 koster dem ingenting å gi oss alle den behandlingen. Mange av de ønsker det, og de kommer til å presse oss inn i sin nye sinnssyke virkelighet, hvor da den nye traktaten som de da godkjente gjør at det kan komme ordre fra utlandet til å tvinge oss alle til å ta den der. Jeg kjempet jo sånn for å stoppe den galskapen, spesielt for barna. Men i neste runde når det kommer, så kan det altså bare komme et direktiv fra utlandet, og så tvinger de folk. Da kommer de altså med politi på døra di og holder deg fast. Jeg har jo sagt da at hva jeg gjør med dem tilbake da, det vil jeg gjerne fremholde altså til alle som tror på det der, og alle de stortingspolitikerne som har stemt på det, og hele systemet hele veien oppover. Gjør dere det, så må dere betale prisen for det. Og den prisen blir sånn at alle må gå i seg selv. USA setter opp baser i Norge. Det liksom Russland som skal tas, og Putin. Det så sinnssykt hele greiene, og det jo feil. Det galt. Det løgn. Så vi må kjempe mer enn noensinne. Det det som slitsomt å tenke på der, det jo det at det ikke noe skippertak, dette slagene vi må stå. Det antagelig må vi kjempe resten av livet. For det blir ikke noe bedre i 2025, eller 2026, eller 2027. Vi har gått omkring og tenkt nå fremover. Når dette skal snu? Når skal ting bli bedre igjen? Altså 2025 blir om noe enda mer vilt, antagelig. Så det jo en viss fare for at vår livstid, alle som ser på her, at det at det sinnssyke bare fortsetter. Hele vår livstid. Det må vi nesten ta høyde for, at det blir bare mer og mer sinnssykt. Så det tunge ting, men man må da finne glede samtidig, ikke sant? Jeg finner veldig glede her på Gran Canaria. Treffe folk i det enkle. Forenklet livet mitt veldig. Kastet masse greier og klær og rot man hadde fra gamle dager, og forenklet ting og prøvd å... Ja, jeg har gått gjennom en stor transformasjon bare de seneste årene når det gjelder den type ting. Så der jeg. Jeg ønsker alle sammen et riktig godt nytt år 2024 og videre, for den saks skyld. Show must go on. Hold ut. Vær sterk. Kjemp. Gjør det du kan for det som lyst og godt og riktig og sant. Og finn en måte å også ha det godt samtidig. Altså, det blir en kamp nå, men vi må prøve å ha det godt også. Og det jo fremdeles mulig. Det ikke godt å si hvor lenge det mulig. Det ikke noe selvfølge at man kan dra hit til Gran Canaria, at man kan spise mat hver dag, at man kan treffe venner. Gjør det mens det mulig. Så ønsker jeg alle sammen en god feiring i dag, og et riktig godt 2024. Jeg burde sagt så mye mer. Det så mye mer, og mange har gjort gode poster i dag, ser jeg på Facebook og andre steder. Vi et community nå av våkne folk som liksom utenfor det sinnssyke systemet. Vi må holde sammen. Det mitt ønske nyttårsforsett, og klem og hilsen til alle her fra Gran Canaria.